pleasure to talk about my favorite topic. My favorite topic is how to prevent heart disease. And to not only talk about how to do it, but why is this so important. And I'm very happy that Stephen is going to translate today. Han bare sier at han glad for å være her, og glad for å få lov å prate om det hovedemnet han mest glad i å prate om. Nettopp om dette i forhold til hjerte-karproblematikken og kardiologiske helse, og også ikke minst i forhold til hvordan vi kan forebygge. I believe that I can say without lying that we all share a common dream. We all share the dream to become 100 years old. This has been represented in the Time magazine a couple of years ago very nicely, and I took a photo of this magazine in order to show it for this reason. Og han kan ha på hjertet si sikkert at de fleste av oss ønsker å leve til at vi blir 100 år gammel. Og det er et bilde fra forsiden på Times magazine som viste det. But if you look closely to what this title says, it says how to live to be 100 and not regret it. Se nøye på siden så ser du det at det står noe om hvordan leve til du blir 100 og ikke angre på det. And I believe this second part of the sentence is very important. Because no one actually wants to become 100 years and be sick and lie in bed and be struck by some diseases, but when we dream of being 100 years old, we all think of being active and healthy. Han vil fokus på siste del av setningen. Dette med her at vi ønsker å leve til at vi blir 100 år, men ikke være syk. Vi ønsker å ha god helse og klare å opprettholde en god aktivitet. So, if we, as researchers in the field of medicine, want to work to help make that dream come true, at least a little further, we have to first find out what is the major cause of death for people in our part of the world. Så hvis at forskere jobber nettopp med den fokusen og forebygge, så må de også finne ut hva som forårsaker de sykdomsbildene hos folk. And the major cause of death that kills more than 50%, more than half of our population in this country, in my country, in Western Europe, in North America, is heart disease. Og den hovedårsaken til dødsfall, for 50% av oss i Europa, både Norge, Sverige, i Sentral-Europa, hjerteinfarkt, hjerteproblemer. So this person is a typical patient struck by a heart attack in this very moment. Cold weather, coming from a warm restaurant, probably he has eaten a fatty meal, he has probably smoked a cigarette or two, and then coming out to the cold, is struck by a heart attack. Det representerer et typisk bilde av en mann med hjerteproblemer. Kommer ut av en restaurant, spiser god mat, har seg en røyk, og kommer ut i kulda. So he will be brought by an ambulance to the next hospital, and the cardiologists will take care of him and have a look at his coronary arteries. Så han har noen sykebil og blir brakt til nærmeste sykehus der en kardiolog vil se på blodstatusen og sjekke opp hva det er som går galt. And that artery will not look as healthy as this one. Og hans blodårer vil neppe se ut som frisk som den som på bildet der. But probably will look similar to this one. And you see something is going on in this artery here. This is atherosclerosis. This is plaque. Det vil nok mer sannsynlig se ut som blodåre nummer 2, der det er noe på gang i blodåret, og at det er plakkdannelse. And most probably in this situation, the artery doesn't even look like this, but like this. It will be completely occluded by thrombus.
Og sånn som bildet representerer, så blir det mest sannsynlig være lik den tredje blååra, der det er totalt blokkering. At det er trombose i, at den er helt tett. And this thrombosis in the coronary arteries is still the major cause of death in our part of the world. Og tromboser i blåårene er den mest det er den hyppigste dødsårsaken i vår vestlige verden. So when we think not of how to treat heart attack, which is a subject of the cardiologist, and I know they do that very well nowadays, but we want to think about prevention. We have to go back in the process of the disease and find out what is the first change, what is the early change, how does the disease stop? Det må ikke være fokus på, sånn som kardiologer, å ta tak i sykdomsbildene når de er oppstått, når du er blitt syk. Vi må gå tilbake i prosesser og se på hva kan vi gjøre før de oppstår. We have to do prevention. Vi må forebygge. And many people, when in the summertime they travel to the southern countries and go into the sun, use a sun blocker to protect their skin. Så vi går reise i sommertid på sommeren og går mot solskinn og varme, bruker vi ofte solkrem for å beskytte skinnet, huden. So obviously people believe that the skin is an important organ of the body. Så utifrån det så tror folk at huden er et viktig organ på kroppen. Ask yourself, is the heart less important? Spør dere selv, er hjertet mindre viktig? We're doing prevention of skin disease, but so few people are doing prevention of heart disease. Vi beskytter huden og forebygger mot hudsykdommer, men gjør vi like mye for å forebygge mot hjertesykdom? So I will talk a little bit about what these early changes in the arteries are when the process that 20, 30 years later leads to heart attack, namely atherosclerosis, begins to start. Han skal snakke litt om prosesser som fører fram til plattdannelser i blodårene, og det er prosessen som starter 20-30 år før vi rent faktisk får de fysiske symptomer på at det er noe galt. This is a picture taken from one of the textbooks of medicine that I had when I was studying medicine. Dette bildet er fra en tekstbok, fra han studerte medisin. It shows up here is the heart, Oppe der er hjertet, the main artery, the aorta, aorta, hovedpulsåra, and then it splits up to the right leg and to the left leg. og så deles den opp i forhold til høyre og venstre ben. And you can see there's one artery that supplies this kidney with blood, Og så er det en arterie som forsyner nyrene til venstre med blod, and this artery goes to the other kidney. og den arterien går til den andre nyren. So when I was studying, I had to learn all the names of these arteries, which I did not like, of course. Så i studiet så måtte han lære navnet på alle disse arteriene, noe som han ikke likte i det hele tatt. But later on, when I was working in the hospital as a doctor and I treated patients myself, I had this kind of radio images taken from my patients. Så siden når han ble doktor ute i tjeneste, så fikk han tatt den type bilder av sine pasienter. And I brought one of the pictures with me. Og han har ett av de bildene med seg nå, til sammenligningsgrunnlag. It looks like this. Sånn ser det ut. And even though I believe no one in the room studied medicine, you will easily see there's a big difference here. Selv om du ikke har studert medisin, så vil de fleste se at det er en rimelig stor forskjell på de to bildene. This looks like the Deutsche Autobahn. Den her ser ut som den tyske autobahn. And this looks like a road in a medieval city with cobblestone.
Den skriver jo om til at den ligner kommunale veier i Narvik. I didn't say that. Så friheten kan ta oss. I tell you, I improved my Norwegian. They all agree that is the community roads in Narvik. But what you can even see from the image is that the blood does not flow through easily here like it does here, right? Det vi kan se fra bildet er at blodet sannsynligvis ikke flyter like fritt i bildet til høyre som til venstre. And now, if you take a closer look, look here. Se nærmere på blodårene og se spesifikt nede på. There is a stenosis. Der er det blokkering. That is atherosclerosis. And I ask you, does this patient have no kidneys? Han spør, har ikke den pasienten nyrer? You can't see them, probably. Problemet er å se dem, skikkelig. Well, look at this artery that goes to the kidney. It's supposed to go to the kidney. Den arterien er ment å skal lede til et nyre. See here. Another stenosis. Endte blokkering. And then on this side, the artery starts here, and then it stops. It's completely blocked, obviously. Så kan det skje også, så er den også totalt blokkert. That is a patient with atherosclerosis, not only in the coronary arteries, but everywhere in the body. Det er en pasient med forkalkninger bare ikke i koronarårene rundt hjertet, men overalt i kroppen. He was sent to the hospital by his doctor because of kidney failure. Han ble sendt til legen på sykehuset på grunn av nyrefeil. And we found out in the hospital that the kidneys are completely okay. De fant ut på sykehuset at nyrene på den gangen var helt ok. The function of the kidney is to filter the blood. Funksjonen til nyrene er å filtrere blodet. So tell me, how can the kidney filter blood if there's no blood flowing to the kidney? Hvordan kan det filtrere blodet når det ikke er blodstrøm til nyrene? What I'm telling you here is that atherosclerosis is not just a heart disease. Forkalkningen er ikke bare et hjerteproblem. It's a disease of the whole body. Det er en sykdom for hele kroppen. And loss of memory, loss of kidney function, and other diseases, other symptoms can be caused by atherosclerosis. We just need to find out by studying how the vessels look like in our patients. Tap av minne, hjertefeil, nyrefeil kan like så ofte være forårsaket av forkalkninger. Vi må bare finne ut hvorfor og hva som medfører det. So if this is a picture taken from a 20-year-old young person, and this is a picture of a 70-year-old patient, Hvis dette er venstre fra en 20-åring, og dette er høyre fra en 70-åring, I can tell you the difference between this and that is 50 years of what we call Western lifestyle. forskjellen på de to er det som vi kaller for 50 år med vestlig livsstil. And to the young people in the room, I can say, have fun going to McDonald's. Og til ungdommen så lykke til med å gå på McDonald's. It's not just that we want the arteries to look nice. Ikke bare skal blodårene se fine ut. A young and smooth artery is a flexible artery. And that is an important function that the arteries have. Unge, friske blodårer skal også være fleksible, og det er en viktig funksjon til blodårene. You can see here an image that we took from one of the persons who took part in our studies. Dette venstre er bilder av blodårer til en person som var med i de forskningsutøvelsene som de har gjort. And we took this image when the patient was resting. Dette venstre er bildet når han var i hvile. And then we had him do exercise. Den til høyre
han satt I aktivitet, fysisk aktivitet. And afterwards, we took an image at the same location of the artery system. Og det et bilde av samme delen av blodåresystemet som de tok på da han var I hvile. Everyone can easily see what the difference is. The artery got wider. Det lett å se forskjellen på de to blodårene I forhold til hvile og til aktivitet. That is the most important function that the arteries in our body have. Det den viktigste funksjonen som blodårene I kroppen vår har. When you do exercise and the muscles in your legs need oxygen, need nutrients, the artery that brings the blood there widens. Når du utfører fysisk aktivitet og musklene I leggene fungerer og jobber, så trenger de mer tilførsel av blod, og det skjer med at blodårene åpner seg mye større I via. Many people compare the arteries with a water tubing system in the house. Mange sammenligner blodåresystem med rørsystemet I huset. But the water tubing in the house is not flexible. Men rørsystemet I huset ikke fleksibelt. So in order to bring enough water to everybody, the pressure must be high. Så I forhold til å få nok vatten til alle I det huset, så må trykket på det vannet være ganske høyt for at det skal nå til alle. And the same in the body. When the arteries cannot be flexible like this anymore, Sammen med kroppen, når blodårene ikke kan være fleksible lenger, then the blood pressure rises, and we call this hypertension. så nå går blodtrykket opp. And there is one small molecule that this artery can make that keeps the artery flexible, and that is called nitric oxide, or NO. Det et lite molekyl som de blodårene kan produsere for å holde de fleksible, opprettholde fleksibiliteten. Det kalt for nitrogenoksid, eller forkortelsen NO. And this NO is made in the body from L-arginine. That's why we talk about L-arginine tonight. Den NO-en produsert ifra L-arginin. Derfor prater vi om L-arginin på en I kveld. This is Professor Ignaro from Los Angeles School of Medicine. He's a pharmacologist like me, and he received the Nobel Prize in 1998 for the discovery of nitric oxide, and the discovery that nitric oxide is made from L-arginine. Det bildet av Ignaro, en av legene som I 1998 fikk Nobelprisen I medisin for oppdagelsen på nitrogenoksids betydning I kroppen. I will show you what his discovery was. Han viser nå hva den oppdagelsen var. In the artery, there is a protein that has a specific function. We call it NO synthase. I arterien så det enzym som har en spesiell rolle. Vi kaller det for den NO-syntesen. This enzyme, as we call it, can take up L-arginine, Det enzymet kan ta opp I seg L-arginin, and then it can cut off a little piece of the L-arginine. og den bruker en liten del, kutter av en liten del av den L-arginin-tilgangen. When the two products are released, Når de to produktene deles igjen, you see that the small piece that was cut off is what we call nitric oxide. så blir den lille biten som vi tar bort, kallet for nitrogenoksid. And this nitric oxide is responsible for a function that we call vasodilatation, widening of the arteries, flexibility. Den NO-en ansvarlig for, eller oppgave å sørge for fleksibiliteten på blodet, at de åpner seg med trykk. So we can truly say that without L-arginine, the body is unable to make nitric oxide. And without nitric oxide, the arteries cannot be flexible anymore. Så uten L-arginin så kroppen ikke I stand til å produsere nitrogenoksid. Og uten nitrogenoksid så mister de fleksibiliteten på blodet. But nitric oxide
has several other functions besides keeping the arteries flexible. Genoxiden har mange andre roller utover det å holde fleksibiliteten på blodårene. It prevents thrombosis. Den forebygger tromboser i blodårene, propper i blodårene. It prevents inflammation. Forebygger betennelser. It prevents the growth of muscle cells in the artery that occlude the artery. Den forhindrer at det bygges muskelceller i blodårene, sånn at det dannes propper. And it reduces oxidative stress. Den reduserer det oxidative stresset. So when there is a lack of nitric oxide in the artery, Så når det lite nitrogenoksid i blodårene, we have a narrow artery, og i smalere, tynnere blodårer, we have thrombosis, inflammation and oxidative stress. du får tromboser tettet, du får tromboser, du får oksidativt stress. And so we believed that we should have a look whether the formation of nitric oxide from L-arginine helps in preventing atherosclerosis. Så vi ser på om tilførselen av arginin hjelper mot dannelsen av forkalkning. And first of all, at the very beginning of these studies, we did that with animals. Begynnelsen så brukte de studier på dyr. We used rabbits for it Brukte kaniner, because rabbits are vegetarians, for at kaniner vegetarianere. so they have a very low cholesterol level Lavt kolesterolnivå i dem, and no heart attacks. ingen hjertefeil. But we fed the rabbits with cholesterol in their food. De fôret kaninene med kolesterol i fôret, So their cholesterol level increased to more than 1,000. sånn at kolesterolnivået øker med mer enn 1000 ganger. And it was well known at that time already that after only 2 months, the rabbits will have atherosclerosis. Så det var allerede kjent da at de etter 2 måneder på sånn fôr, kanskje det var McDonald's, så vil de få arteriosklerose, plakkdannelse. And no, we didn't send the rabbits to McDonald's. It was just a rest of the life. But some of the rabbits that got cholesterol, we also gave them L-arginine. Men noen av kaninene som også fikk høy kolesterol, de ga de også arginin. What you see here is a cut open artery that you look at the inner surface. It's the artery that supplies the brain with blood, the carotid artery. Det du ser øfte knyttet til blodåret, det som supplerer hovedpulsåret til hodet. This is a healthy rabbit, Det en frisk kanin. and this is one with a high cholesterol level. Det er bildet av en kar med høyt kolesterolnivå. Everything white that you see there is atherosclerotic plaque. Alt det hvite du ser der plakk. And then we gave to half of these animals L-arginine, Så da de halvparten av de dyrene arginin, hoping that the arginine will be converted to nitric oxide og håper at den arginin ble konvertert omdannet til nitrogenoksid, and the nitric oxide would prevent the plaque formation. og at den NO-en vil forhindre dannelsen av plakk. So you see 2 arteries here, both rabbits. Det 2 årene der begge to er fra kaniner. Both rabbits had high cholesterol level. Begge hadde høyt kolesterolnivå. You see the atherosclerosis in the upper one, Øverste ser du plakkdannelsene, and you see no atherosclerosis in the lower one. og du ser ikke noe arteriosklerose i den neste. That rabbit was treated with arginine. Den kaninen ble behandlet med arginin. It had a similar high cholesterol level like this one, more than 1,000. Den neste hadde det samme nivået på kolesterol som på den øverste. So we did that with a whole series of animals and did some statistics on it.
De gjorde det med flere dyr, og så bare hadde statistikk på det. The statistics show that healthy rabbits have no atherosclerosis. Det viser at friske kaniner har ikke noe plakk i blodet. But those with a high cholesterol level had almost half of the artery covered with plaque. Men de med høyt kolesterol viste seg det at over halvparten hadde blodårene dekt med plakk. The rabbits with high cholesterol level that received arginine had 80% less plaque. De kaninene som fikk allerginin hadde 80% mindre plakk. We did not trust ourselves with this result, so we repeated the experiment. De trodde ikke på seg selv og sine tester, så de gjentok eksperimentet. And we found the same thing again. Og utrolig nok så fant så de det samme på nytt. And there were two more research groups, one in the USA and one in Australia. They found the same thing. Det var referansegruppe, en forskergruppe i USA og Australia som gjorde samme testene, og de fikk samme resultat. So I started to believe this, and I started to ask myself if L-arginine is something that we can give to our patients. Han begynte å tro på dette her, og startet å fundere på det L-arginin noe vi kan gi til våre pasienter. Han jo tross alt doktor. The doctor in the US that found the same thing is Professor John Cook, and I later went to his laboratory and worked with him. Den legen i USA som fant ut det samme som deres studier, og da han fikk Cook, han reiste bort dit for å jobbe i lag med han. But before I show you the results that we got with L-arginine in patients, Men før han viser de resultatene som de fant fra L-argininprøvene i pasienter, I want to spend some minutes telling you what the reasons for atherosclerosis are. Jeg bruker noen minutter til å fortelle om hva grunnen til plakkdannelsen er. A colleague of mine from the University of Münster, Professor Assmann, drew this graph a couple of years ago, and he gave it to me because I like it so very much. En kollega av han ga han den plantasbransjen. Han bruker den for han liker den så mye. He says that the development of heart disease and stroke is something that is found, the reasons for it are found within the development of mankind. At årsaken til denne hjertefeil full i utviklingen av menneskeheten. The development of mankind until this very day. Utviklingen av menneskeheten fram til dags dato. This person represents someone with high cholesterol in blood. Personen representerer noen med høyt kolesterol, With someone with high blood pressure. noen med høyt blodtrykk, Someone with diabetes. noen med diabetes, And possibly smoking. og muligens å røyke. So these are the four most important risk factors for heart disease and stroke. Det de mest brukte risikofaktorene for hjerteproblemer. And I would like to add lack of exercise. Da vil jeg lese og legge til manglende bevegelse. So probably everybody who is not in this room today is outside exercising. Så kanskje alle som ikke i dag ute og sprenger på glattisen. And still, if we know the blood pressure, if we know the cholesterol and these other factors, we do not know everything about the risk for heart disease. Selv om vi vet nivåene på kolesterol, på blodtrykket, på blodsukkeret, så er det ikke sikkert at vi vet årsakene til hjerteproblemer. Because everybody knows someone who lived healthy, exercised, had a low blood pressure, non-smoking, and still got a heart attack. Alle kjenner noen som levde helsemessig bra, ikke røkte, ikke hadde diabetes,
ikke hadde høyt blodtrykk, så allikevel fikk hjerteinfarkt, hjerteproblemer, selv om at de tillegg var ute og sprakk. So there must be more. Så det må være mer som ligger bak. And the research in cardiology in the last 20 years focus on finding out what that is. De kardiologiske forskningene de siste 20 årene har fokus på å finne ut hva er det. Det er målet. The result is that all these different risk factors have one thing in common. Alle de risikofaktorene har en ting til felles. They increase the blood level of another little molecule that everybody here, every human has in their blood. It is called ADMA. Alle de faktorene øker dette molekylet som alle sammen her har i blodet, som er kalt for ADMA. If I have said that arginine is converted to NO and NO protects the blood vessel, Hvis han sier at arginin omdannes til nitrogenoksid, og nitrogenoksiden beskytter blodårene, then ADMA does the very opposite. så gjør ADMA-en tvert imot det motsatte. ADMA prevents the formation of NO from arginine. ADMA-en motvirker omdannelsen av arginin til nitrogenoksid. So when someone has high ADMA, that person has vascular dysfunction, and vascular dysfunction leads to heart disease and death. Så har du et høyt ADMA, så har de fleste vaskulære dysfunksjon i blodsystemet, og mange får hjertefeil, og så leder til død. So ADMA can be considered a marker that can be measured in blood that tells us everything about the other risk factors. Så ADMA kan sies å være en markør som kan si oss noe om alle de andre risikofaktorer. And it works like this. Det virker sånn. The ADMA looks very similar to arginine. ADMA ser veldig lik ut som den arginin. It can bind to this protein, Den kombineres veldig seg til samme proteinet. but that protein cannot cut off the NO. So there is no NO, there is no vasodilatation. Men det proteinet kan ikke kutte av den lille biten som de skulle lage nitrogenoksid av. Så du får ikke den omdannelsen. When we discovered that in the early 1990s, we started a series of studies to better understand what ADMA is, where it comes from, and what it does. Når de startet de studiene tidlig på 90-tallet, så rett veldig mye fokus på hva ADMA-en kommer av og hva den gjør. At the end, we found that ADMA and arginine in the blood need to be in a balance. Foruten så fant de ut at ADMA-en og arginin i blodet må være i balanse. Once they are in balance, like they are in young, healthy people, the body can make nitric oxide. Når det er i balanse, sånn som i unge, friske folk, så kan kroppen lage og produsere nitrogenoksid. But in some people, the level of ADMA in blood increases. Men hos noen mennesker så øker ADMA-nivået i blodet. And whenever this is in disbalance, the body can make no NO anymore. Og når du får den ubalansen, så kan kroppen ikke produsere nitrogenoksid. Having understood that is the reason why we developed this blood test with which we can measure ADMA and arginine in the blood. Når de forstod det, det var grunnlaget til å utvikle den blodtesten, så der du kan måle ADMA-argininnivået i blodet. And because even after 10 years, not very many laboratories can measure the ADMA, Og selv etter 10 år så er det ikke mange laboratorier som kan måle det med ADMA. we designed that test in a way that everybody can use it at their home and then send the test card into our laboratory by regular mail. De har laget den sånn at alle sammen kan ta den testen hjemme, kan sende det til laboratoriet med vanlig ordinær post.
So at the end, I will talk about the test results that then come back from the laboratory in order to make you understand what this test helps us to explain the risk of heart disease. Så på slutten I dag så vil han fortelle litt om hva den testen viser, og vise testresultater, og vise hva den testen viser på folk som faktisk har tatt den. I said that nitric oxide protects the blood vessels from atherosclerosis. Så det at noen beskytter blodårene fra plakkdannelse. Every function that NO has is blocked by ADMA. Alle de funksjonene som NO-en har, blir blokkert ut av ADMA. So, ADMA promotes thrombosis, ADMA promotes inflammation, and it causes oxidative stress. ADMA påvirker dannelsen av tromboser, påvirker betennelsestilstander og også påvirker oksideringsprosessen. So it's actually important to know what the ADMA level is. Så derfor det veldig viktig å vite hva det ADMA-nivået er. And I will show you a few examples. This first one, Jeg skal vise dere et par eksempler. Det første the first one is a group of young people between 20 and 25 years old. En ung gruppe med en alder mellom 20 og 25 år. That came to the hospital because they had a high cholesterol level in their family. Kom på sykehuset til testing på grunn av det høye kolesterolnivået I familien. And we measured their ADMA in their blood and compared it with a group of healthy young people at the same age with a low cholesterol. De sammenlignet ADMA-nivået på den gruppa med gruppa som kom inn og de tok tester på, som var frisk og ikke hadde noe historie med høyt kolesterol. You see that the group with a high cholesterol had much higher ADMA than the ones with a low cholesterol. Vi ser det der at den gruppa med høyt kolesterol hadde en mye høyere ADMA enn de med lavt kolesterol. And then we moved on and we wanted to know whether we can measure ADMA just in anybody on the street and tell that person what his or her risk of heart attack will be. Så de gikk videre for å finne ut om de kunne måle ADMA-nivået på hvem som helst I gata og si noe om risikofaktorene for hjerte-karproblemer. We worked with a group of doctors who had taken blood from more than 3,000 people. De jobbet med en gruppe leger som hadde prøvet ut av mer enn 3,000 mennesker. And who had followed those people for more than 10 years in order to find out who had died, who had had a heart attack or another disease. Og de hadde hatt oppfølging på de pasientene I mer enn 10 år for å se på hvem hadde hatt hjerteproblemer, hvem hadde dødd og hvem hadde andre sykdomsbilder. This graph shows you what the result is. I grafen viser resultatet av en studie. Here is the mortality risk over 10 years. Venstre dødelighetsraten over 10 år. And this is the mean ADMA in that group. Det snitt-ADMA I den gruppa. So someone who has this ADMA in the blood has a mortality that we defined as 1.0. Så hvis at den med ADMA-nivå på 0,55, vi sier at de har en dødsrisiko I forhold til den på 1,0. And then we wanted to know whether someone who has a higher ADMA has a higher risk of mortality. Så det de vil finne ut var det om at noen med en høyere ADMA hadde en høyere dødsrisiko. So I give you the example of someone whose ADMA is 0.8. Han eksempel på noen som hadde en ADMA på 0,8. Which is not a big difference. Ikke så stor forskjell. But the person with 0.8 ADMA level in the blood has a 50% higher risk of mortality during the next 10 years. Det viser det at selv med den lille forskjellen fra 0,55 til 0,8, så har den med 0,8, en ADMA på 0,8, 50% høyere sjanse til død I løpet av en 10-årsperiode. This study was impressive to me because 0.8 is my own ADMA level in blood. Det påvirker sterkt han, for 0,8 var hans nivå på ADMA I blodet. So I realized I have to do something
in order to do prevention of heart disease. Så han anså fort at han måtte gjøre noe for å forebygge. And you may take a guess what I did. Så kan han lure på hva han gjorde. I'll tell you later. Han skal fortelle dere, han avslørte litt senere. Han er litt hemmelighetsfull. The study was repeated by other researchers. One group from Göteborg in Sweden and other groups in Germany and in the US. Everybody found the same. Resultatet til prøvene, undersøkelsen var gjort ut av flere forskergrupper, og blant annet i Göteborg og flere plasser, og de fant det samme. Everybody found that people with high asthma have a high risk of heart attack and death. De fant alle sammen det at folk med en høyere asma, høy asma, hadde en høyere risiko for hjerteinfarkt og død. And also we can show that compared to a healthy person whose asthma is even below 0.55, Kan jeg vise det i forhold til en frisk person, der asmaen er til og med lavere enn 0,55. smokers, people with heart disease, people with high blood pressure, overweight or diabetes, they all have high asthma levels. Røykere, folk med hjerteproblemer, overvekt, diabetes, alle sammen har en høyere asma. So all of this is represented by this typical German man. Alt det er representert med den der typiske tyske mannen. So when someone like him comes to my office and asks me what he can do, Så noen sånn som han kjente på hans kontor og spør, hva kan jeg gjøre? the best I could offer him would be something to lower his asthma, right? Det beste han kunne tilby han da, måtte være noe som kunne redusere asma. But there is no drug, almost no drug available to get the asthma down. Det finnes nesten ikke noen ting medisin tilgjengelig som kan senke asma. One drug that can lower asthma is called metformin. It is a drug used for diabetes. En medisin som kan få ned asma, det er en medisin som er brukt for diabetikere. But in someone who has no diabetes, I cannot use it. Det er vanskelig å bruke det på noen som ikke har diabetes. And the second group of drugs that can get the asthma down is estrogen, the female hormone. En av de andre som kan få asma ned er østrogen. But the man who comes into my office is not happy if I prescribe estrogen. Det spørs om Herman vil bli glad hvis han blir behandlet med østrogen hvis han kommer på kontoret til Herman. Herman har alltid sagt det. So now think. I have said that asthma and arginine need to be in balance. Han har sagt at asmen og arginin trenger å være i balanse. The asthma is high. Asmen er høy. What can I do if I can't get it down in order to get the balance back? Hva kan han gjøre hvis han ikke kan gjøre noe for å få det ned, for å få balansen tilbake? I need to increase the arginine in blood. Han må øke argininnivået i blodet. And now I know what I do for prevention. Og nå vet han hva han gjør for å forebygge. When arginine and asthma are back in balance, even if it is on a higher level, the road is free again for the body to make nitric oxide. Hvis at argininbalansen og asmabalansen er rett igjen, selv om det er på et høyere nivå, så er veien klar igjen for at kroppen kan produsere nitrogenoksid, enda en som vi trenger. And this is not a belief or a guess. This is scientific data that come from a lot of studies. Ja, det er ikke noe som de bare tror, eller har gjettet på skjer. Det er noe som er dokumentert gjennom en masse forskjellige studier. This is a look at the skyline of Narvik. Det er sånn Narvik skyline of Narvik. Ja, der har vi både... Ja. And every of these skyscrapers represents the risk of death of the persons represented by this. Alle søl representerer dødsrisikoen blant folk som er berørt av de faktorene. And when you just look at this row, Se på den raden til høyre. you can see that people with a low asthma
have a low risk and people with a high atma have a high risk. Det viser at folk med en lav atma har en lav risiko, og at folk med en høy atma har en høy risiko. That is something that I've told you a minute ago, so you know that already. Det sa han for et minutt siden, så det vet dere allerede. But if we go from right to left, Hvis vi går fra høyre til venstre, we can see here people with a high arginine in blood and with a low arginine in blood. så ser du folk med en høy arginin og en lav arginin i blodet. So low arginine also means someone has a higher risk than with a high arginine. Så det viser at noen med en lav arginin i blodet har en høy risiko. Høyere risiko enn med folk med en høy arginin. And if we now combine that information, Og hvis du legger ihop den informasjonen, we can say that people with a low atma and high arginine have the lowest risk of mortality. legger vi ihop, så kan vi si det at folk med en lav atma og en høy arginin har den laveste risikoen for hjerte-karproblemer. Whereas those with low arginine and high atma really live in the skyscraper. Mens de med lav arginin og høy atma virkelig lever på toppen av skyskraperen. So when I say that there is no good drug for someone without diabetes and who is male to get the atma down, Så når han sier det at det finnes ikke noe god medisin for de uten diabetes og mannfolk for å få atma ned, that means that someone who is in this group, I cannot get him down to here because I cannot make high atma to low atma. så det er noen som er i gruppa, den bakerste til høyre, så det er ikke noe medisin han kan gi ham fra å få ned en høy atma til en lav atma. But when someone has low arginine, I can do something to increase the arginine. And that means he will go from here down to here, or from here down to there. Men når jeg sa det er noen med lav arginin, så har han noe han kan gjøre for å få det opp til en høy argininstatus. Og det vil også redusere risikoen. And I will show you how that works. Han vil vise hvordan det funker. When someone has a lot of atma in the blood, Når noen har mye atma i blodet, and that person takes a dietary supplement that contains arginine, og den personen bruker et kosttilskudd som inneholder arginin, all that arginine is taken up to the blood, så tas det arginin opp i blodet. and it will be so much in the blood that it will bind to this enzyme, Det vil være så mye i blodet at det better seg til det enzymet. and just block the binding site at the enzyme so that the atma cannot bind anymore. Og det blokkerer mulighetene for at atmaen kan binde seg til det enzymet. And then the enzyme can do its job again and produce nitric oxide. Da kan det enzymet gjøre det som det mente å gjøre, nemlig produsere nitrogenoksid. So, someone with high atma, if there is enough arginine, Så noen med høy atma, hvis det er nok arginin, need not care for the high atma level anymore. trenger ikke om å bekymre seg lenger for det høye atmanivået. And that is what happened in our rabbits. Så det som skjedde i kaniner. These rabbits with a high cholesterol level had a high atma level. De kaniner med høyt kolesterolnivå hadde et høyt atmanivå. We gave them arginine to offset the effect of atma, and it stopped the atherosclerosis. Vi ga de arginin for å motvirke effekten av atmaen, og arteriosklerosen ble borte. And we could measure that the rabbit that was given arginine was able to make more NO than the rabbit that had no Og de arginine. kunne vise det at produksjonen av NO i kaniner som fikk arginin, var høyere enn hos de som ikke fikk noe. I talked already about these young people Allerede with high snakket cholesterol and high atma. om disse unge menneskene med høyt kolesterol og høy atma. We measured the flexibility of the arteries in these people. De målte fleksibiliteten i blodårene på de menneskene. Bare i ungdommen så høres det verre ut. This is what the flexibility should be with the shaded area. Det skyggelagt området er det området der fleksibiliteten skulle være.
So you see the young people with low cholesterol, low asthma, they had flexible arteries. En gruppa til høyre med lavt kolesterol, lavt asma hadde fleksible blodårer. And those with a high asthma had a lack of flexibility. They had stiff arteries. Og de med høy asma, de hadde en liten fleksibilitet og de hadde stive blodårer. That is the first change that we can measure in humans that tells us someone is on the way to develop atherosclerosis. Det den første målingen av testen som kan gjøres på mennesker for å sjekke om de på vei i forhold til forkalkning av arteriosklerose. But we gave one single dose of arginine by infusion to these people. De ga en dose arginin intravenøst. And then we measured the flexibility of the arteries again. Så målte de fleksibiliteten på nytt. And you see that every single person here improved. Så du ser der at alle sammen fikk en bedre fleksibilitet med en dose med tilskudd med arginin. Not everybody improved into the normal range, but the mean of all was in the normal range. Ikke alle kom inn til opp i den ideelle måleverdien, men alle sammen hadde en forbedring. So again, that is a message to the young people in the room. You cannot start early enough. You have to start when the changes in the arteries are still reversible. Så det en melding til ungdommen i rommet at start mens at det ennå muligheter til at ting som skjer i blodene kan reverseres. But even someone who is in the best age and who has already had a heart attack, Selv noen som er den beste alder og har hatt et hjerteinfarkt, he or she must consider something. han eller hun må vurdere å gjøre noe. The heart attack is caused because there is one stenosis in one artery in the heart. Hjerteinfarktet kommer på grunn av at det er en blokkering i en åre i hjertet, But the body has about 1 million arteries. mens kroppen har bortimot 1 million årer. So when one of these arteries is blocked and that causes heart attack, there is 999,999 more arteries that we can do prevention of. Så når en blodåre er gått tett, så er det bra mye årer så vi kan forebygge. Skal skje det samme. And the problem is that in the acute situation of the heart attack, everybody looks at this one artery. Og utfordringen er det at i den akutte fasen med et hjerteinfarkt så ser alle sammen har fokus på den ene åra som er tett. And people tend to forget about all the others. Så har de en tendens til å glemme alle de andre. And then, after years, patients come back like the one I showed you the radiograph of where the atherosclerosis is all over the body. Så kommer det folk tilbake, sånn som de bildene som jeg viste først, med plakkdannelser over hele kroppen. I blodårene i hele kroppen. I believe that we can do something good with arginine in order to increase the flexibility of the arteries, even in people with severe atherosclerosis. Jeg tror at vi kan gjøre noe dramatisk med blodårene, selv for de som har hatt store problemer, sykdomsbilder på grunn av feil med blodsystemet. This is a measurement of the blood flowing to the leg in a patient who had vascular disease in the leg. Dette er målinger på blodgjennomstrømninger i foten til en pasient med sirkulasjonsproblemer. And we gave L-arginine, one single dose, to the patients compared to one single dose with nothing in it, just water for infusion. De ga en dose med arginin til den pasienten opp mot en gruppa som fikk placebo med ingenting, bare saltvannsoppløsning så ofte blir. And you see that the one single dose of arginine, this was the infusion during 1 hour, increased the blood flow. De fikk det tilført i løpet av en time, og du ser det at i løpet av en time så hadde blodgjennomstrømninga øket så mye. Half an hour after the end of the infusion, the blood flow was still higher, and only then it
came down again. Enda en halvtime til, en og en halv time etter infusjonen, så var det økning i blodgjennomstrømminga. Etter det så begynte den å gå ned igjen. So next we wanted to know whether all this increase in blood really goes to the capillaries in the muscle. Så vi vil finne ut om den økninga i blodstrømminga kun går til kapillæråra. And this is shown here. Det vises her. You see the left leg and the right leg of a patient with vascular disease. Du ser venstre leggfot og høyre fot til en pasient med problemer med sirkulasjon. The colors here represent the blood flow in the muscle. Fargen representerer blodstrømmen i muskulaturen. You see that blue and green shows bad blood flow, and orange and red would show good blood flow. Ser vi at blått og grønt er dårlig sirkulasjon, og gult og oransje vil representere en god sirkulasjon. This patient has no good blood flow. Han der kan her har ikke noe god blodgjennomstrømning. Then we gave him one single dose of arginine. Så fikk han en dose arginin. And there all the red and orange came. Da kom alt det røde og oransje. So arginine increases blood flow to the muscle. Så arginin øker blodgjennomstrømningen til musklene. That's what we want when we do exercise. Det er det vi vil når vi utfører fysisk aktivitet. And we believe that in someone with vascular disease in the leg who cannot walk, because walking causes pain when there is not enough blood flow, Det vi tror for pasienter som har problemer med å gå på grunn av sirkulasjon i føttene, og de får vondt av den grunn. that if we continue this for a longer period of time, we can improve the symptoms, we can decrease the pain. Så hvis vi fortsetter over tid med tilførsel, så har vi tro for det at vi kan øke funksjonaliteten og redusere smerter. That's why we did another study in which we gave the treatment for 3 weeks. Derfor gjorde jeg en ny studie der vi ga behandlinger i 3 uker. 2 times a day. 2 ganger om dagen. And we had 3 groups here. Jeg hadde 3 grupper. The first group was control. We did nothing specific. Første gruppa var en kontrollgruppe der vi ikke gjorde noe spesielt. And you see here we measured how far the patients could walk without pain. Her er målinger på gangavstanden, hvor langt de kunne gå uten å få vondt. This was 50 meters at the beginning. 50 meter sånn i begynnelsen. That means these people could not walk out of this building without stopping because of pain. Det betyr at de klarte ikke å gå ut av bygget her uten å måtte stoppe på grunn av smerter. The second group received a pharmaceutical drug. Den andre gruppa fikk farmasøytisk medisin. A drug that is licensed in Europe to treat vascular disease. En medisin som er godkjent i Europa for behandling av sirkulasjonsproblemer. That drug improved the walking distance to 130 meters. Den medisin forbedret gangavstanden opp til 140 meter. And this effect, going from here up to there, is the reason why this drug got licensed for treatment of patients with vascular disease. Den forbedringen der var grunn til at vi fikk godkjent den medisin til behandling av pasienter med sirkulasjonsproblemer. The third group received L-arginine 2 times a day. Tredje gruppa fikk L-arginin 2 ganger om dagen. And you can see that L-arginine did the same like the licensed pharmaceutical drug. Og du kan se det at L-arginin gjorde det samme som den godkjente medisin. Our measurements showed that the patients who received arginine made more nitric oxide. Undersøkelser viste det at pasienter som fikk arginin produserte mer nitrogenoksid. But this is not a licensed pharmaceutical drug. Men det er ikke Just a godkjent fuel, medisin. just a food. Det er bare mat. So maybe now you understand why I stand here and why I travel through Europe telling people arginine is an important food. Og du forstår dere hvorfor, kanskje hvorfor han står her i dag
og reise rundt om i Europa og fortelle det at arginin en veldig, veldig viktig mat. The chief of the department where I worked at that time said to me when he saw the result that he wanted to stimulate me to make this an oral treatment instead of an infusion. Sjefen på avdelingen der han jobbet tidligere ville sette han i gang med å utvikle et produkt som de kunne spise i stedet for å få det som en infusion, få det direkte tilført. And it turned out that that was not so easy. Det var ikke så lettvint. But before I show you what we did in order to make this an oral treatment, I now want to ask you. Før han viste dere hva de gjorde for å få dette til å bli et tilskudd som du kunne spise, så vil han spørre dere. You have learned about nitric oxide. Dere har lært om nitrogenoksid. You have learned about adma and L-arginine. Dere har lært om adma og L-arginin. I have shown to you the good effects that L-arginine has to the body. Han har vist dere den gode effekten som L-arginin har for kroppen. And still many people I talk to then say, well, this is all interesting, but maybe I do it later. På tross av det så det mye folk som sier, ja, jeg finner det interessant, men kanskje jeg skal gjøre det senere. Remember that the earlier someone starts prevention, the better the result. Husk at jo tidligere du starter forebygging, jo bedre resultat blir. And I can show you with the next picture that there are people out there who have been waiting too long. Og han kan vise med neste bilde det at det en del folk ute der som har ventet for lenge. So think about it. Så tenk på det. When I'm in my office and I have a patient sitting there asking me for L-arginine, if or if not, he or she should take it. Når han har en pasient på kontoret som sitter og spør på dette marginin, skal jeg ta det eller ikke? I felt like this patient, like this doctor until a few years ago. Så følte han seg sånn som den legen inntil bare noen få år siden. I felt like I have to recommend to people to take a huge dose of capsules or tablets around the clock every day. Han følte at han måtte anbefale folk å ta store doser med kapsler, sånn 24/7, mange ganger for dag, døgnet rundt. The reason why I say this is the following. Grunnen til at han sier det det følgende. We measured the level of arginine in the blood after someone has taken a dose of arginine by mouth. De målte nivået på arginin etter at folk hadde tatt tilskuddet, spist det tilskuddet. And we found that after 1 hour and 15 minutes, half of the increase of arginine in blood is already gone away again. De fant ut at etter 1 time og 15 minutter så var halvparten av den økningen av arginin i blodet var borte. We call this the half-time of arginine. Han kaller det for halveringen på arginin. So we know that for any drug, for any substance, after 4 times the half-life, the substance is completely lost from the blood. Så de vet at uansett hvordan tilskudd, etter 4 ganger halveringen, så det totalt borte ifra kroppen. That means that after 4 hours only 10% is left over, and after 5 to 6 hours everything is gone. Så da så visste de at etter 4 timer så var det 10% igjen, og 5-6 timer så var alt ut av kroppen. So when someone wants to do prevention, Så hvis noen vil forebygge, and wants to have a stable level in the blood, og vil ha et stabilt nivå i blodet, that person needs to take that kind of arginine 6 or 8 times per day. da må den personen ta den type arginin 6 eller 8 ganger i døgnet. And needs to set the alarm at night to wake up and take another dose. Og du må sette alarmklokka eller vekkerklokka på natta for å passe på at du får din dose til rett tid. Well,
I believe you agree with me, this is impossible. Jeg tror nok det at dere er enig i det at det er vanskelig. And when I travel to places like Narvik, bringing my small suitcase with me, Og når han reiser til plasser sånn som Narvik og har en lille koffert med seg, I today wonder what I would do if I had this big box of arginine pills with me. så det første han måtte gjøre i dag, hvis han hadde den store boksen med argininpiller med seg, It's impossible. det blir litt vanskelig å reise med så mye. So actually we have to do something in order to prolong the half-life. Så vi må gjøre noe for å forlenge halveringstida. And I can tell you we tried a few things that pharmaceutical companies also do with their drugs. Vi prøvde flere ting som også farmasøytiske bedrifter gjør med sine medisiner. It either did not work or it was too expensive. Enten virket det ikke, eller så ble det for dyrt. So I had another look at the biochemistry textbook. Så han tok en ny kikk på biokjemien i det. It was the most hated textbook when I was a student. Denne boka han hatet mest mens han var student. And the textbook said that L-arginine is used by the body to make nitric oxide. Og den læreboka sa at arginin ble brukt i kroppen til å produsere nitrogenoksid. Well, I know that. Han visste jo det. And it said that there's a byproduct called L-citrulline. Det var også et biprodukt som vi kaller for L-citrulline. I knew that too. Han visste det også. Han har lest godt før. What I had not realized when I first read that book Det han ikke hadde oppdaget første gangen han leste den boka, was that the body can make L-arginine from L-citrulline. var det at kroppen kan lage L-arginin fra L-citrulline. And so I thought that if we give L-citrulline to someone, Så tenkte det at hvis vi nå prøver å gi L-citrulline til noen, then the arginine level in blood will increase too. så vil argininnivået i blodet også økes. But that will take a little longer time. Det vil bare ta litt lengre tid. And maybe that time is long enough to prolong the effect. Kanskje den tida er lang nok til å forlenge effekten. And we did a study to compare the duration, the effect when we give L-arginine or L-citrulline. Vi gjorde en ny studie som så forskjellen mellom når de ga oss L-citrulline og arginin. It turned out that with L-citrulline, the L-arginine level in the blood increases. But it does not increase so high, and it stays elevated for longer. Det viser seg at når det blir tilført citrulline, så øker argininnivået, men det øker ikke så mye, men det holdt seg på det nivået lenger. But I was ambitious. Han var bare ambisiøs. I wanted both. Han ville ha det bevisst. I wanted the quick and steep increase of arginine in blood that I have when I give arginine to someone. Han vil ha den raske økningen av arginin i blodet, så han fikk samme raske økninger som han ga arginin til ham. And I wanted the prolonged effect from the citrulline. Og han vil forlenge effekten ut av citrulline. So we combined both. Så de kombinerte begge. And when we were working on that formula in my laboratory, Og når de jobbet med det formularet, den kombinasjonen i laboratoriet, I learned that another group of people in the US had the same idea. fant han ut at en gruppe mennesker i USA hadde hatt samme idé. So in the end there were two different but very similar formulas that used combinations of arginine plus citrulline. Så til slutt så var det to forskjellige produkter, men de brukte veldig like sammensetninger av citrulline og arginin. And we finished a clinical study last year to compare these two formulas. De avsluttet en klinisk studie i fjor, der de sammenlignet de to alle hjerneoppskriftene. We gave one single dose of each of these formulas to 36 participants. De ga en dose av en av produktene til 36 deltakere. Between those treatments there was 1 week of pause. Mellom de behandlingene så var det en ukes pause. And then on the third day, the third week, we gave simple arginine in capsules.
I første stadiet så gav de bare arginin I kapsler. And we took blood samples for 24 hours after the dose in order to find the time course of arginine levels in the blood. Og de tok ofte blodprøver for å stadfeste nivået av arginin I blodet. And this is the result. Det resultatet. The blue line shows what happens when you take pure arginine. Den blå linjen representerer hva som skjer når du tar bare arginin. And you can see it increases, and after something like 6 hours, it's almost back to baseline. Du ser at den øker, og etter 6 timer så de nesten tilbake til basis. That is something that I had seen before. Det har du også sett før. The red and the yellow line represent the combinations of arginine plus citrulline. Den røde og den gule representerer kombinasjonen med arginin og citrulline. And you see that it takes 24 hours to be almost back to baseline. Du ser også at det tar nesten 24 timer for at du tilbake til basis. So when someone wants to take something for prevention 2 times a day, in the morning and in the evening. Så når du vil ta noe for å forebygge, om morgenen og på kvelden, this is 12 hours apart. så det 12 timer. If that person takes pure arginine, the level is back to baseline, to 0. Tar du bare arginin, så det 12 timer, så det tilbake til basis. But when this person takes an arginine plus citrulline combination, there is still more arginine there than at the beginning. Tar du et kombinasjonsprodukt med arginin og citrulline etter 12 timer, så det fortsatt mer volymalt I blodet enn det som var på start. So with the next dose, the increase will start up here and not down there. It will go higher than before, and it will end up even higher after 12 more hours. Så med neste dose så vil det starte på nivået etter 12 timer, og etter 24 timer så vil det ende på en enda høyere nivå enn det var på forrige 24 timers periode. Like this. Sånn vil det funke. And like this. Og sånn. And like that. And what you see is over time, there's a build-up of arginine in the blood. Som du ser så over tid så vil det bygge opp nivået med arginin I blodet. And that will never happen with pure arginine. Det vil aldri skje med tilskudd med bare arginin. Because with pure arginine, every time it comes down to 0 again, and every time it starts to increase from baseline 0. Bruker du bare arginin, så vil det hver gang komme back to basic, og du starter på 0. And what we did in the study was we gave this treatment to the people for a total of 6 weeks. Det de gjorde I studien, de gav den behandlingen til folk I 6 uker. And then we took one final blood sample. Så tok de en endelig blodtest. And that level of arginine in blood is exactly where the arrow points to. Og det nivået med arginin I blodet eksakt dit som pila peker. So you see, that is the baseline. Hvis det basislinja, det du hadde I starten, And that is where people are after 6 weeks. så vil det være der som folk etter 6 uker. That is something that you can only reach with arginine plus citrulline combination. Det et nivå du kun kan nå med produkter det arginin og citrulline. So I know a lot of people who call me because they have used Google and the internet to find arginine. Man kjenner masse folk som har ringet til han, så har brukt Google og internett for å søke etter arginin. There are more than 100 different products of arginine. Det mer 100 forskjellige produkter med arginin tilgjengelig. Some of them are really cheap. Noen tar det veldig billig. But these products, some of them have a very low dose, and with none of them, you can reach this buildup of concentration in the blood. Noen har en veldig lav dose, og med ingen ut av de kan du nå en sånn konsentrasjon I blodet. So that money is well invested to support the producer. De pengene har gått inn I god investering for å støtte produsenten. But if someone really wants to use arginine for prevention of disease, Så hvis du vil bruke arginin for å forebygge sykdom, at this
point of time, the only way is a combination of arginine plus citrulline. Så det der vi nå eneste produkt, så det kombinere arginin og citrulline. Something else is very important here. When you forget to take a dose, Når du, noe annet enn det som er veldig viktig å huske, at når du glemmer å ta en dose, let's say you forget this dose, da sier at du glemmer å ta den siste dosen, people ask me what happens. spør folk, hva skjer? You can just prolong this line Det er bare forlenge den linja, and predict when you are back at baseline zero. så kan du forutse på hva tid er du tilbake til basis. Er du vanlig å starte? As I said, this takes 4 times the half-life. Så det tar 4 ganger halveringstida. It takes less than 2 days Det tar mindre enn 2 dager. until, for someone who forgets to take his daily dose or two, the level of arginine is back to zero. Før en som glemmer å ta de dosene, tilbake til basis. So those many people who go somewhere for the weekend or for vacation and do not want to take the product with them, Så er det noen som reiser bort i helg eller drar på ferie og ikke ønsker å ta produktet med seg. it just takes 2 days until the level is back to baseline, and then you have start from the very beginning. Så tar det bare 2 dager før du er tilbake på basis, og du må starte prosessen helt på nytt. So this is something that needs to go on continuously in order to have the desired effect. Så det er noe som må pågå fortløpende for å skal ha den ønsket effekten. Because arginine is like putting the brake on the progression of atherosclerosis. For å bruke arginin er som å sette bremser på utviklingen i forhold til arteriosklerose. And once the level is back to baseline, the brake is released and the car goes on. Med en gang du er tilbake på basis, så er bremsa da, og prosessen kan fortsette sånn som han var. So meaning the progression of atherosclerosis goes on. Så prosessen med forgaltning av plakk i blodårene fortsetter. And another thing that I am often asked by people is, what is the right dose for me? Han blir også ofte spurt om hva er den rette doseringen for meg. And I don't know, Han vet ikke. because it's not printed on the front. Det står ikke i panna på folk hva som er rette dosen. If I'm supposed to give advice to the right dose, I need to know what the blood levels are. For at han skal kan gi råd på hva er rett dose, så må han vite hva er nivået i blodet. And that is what I use this blood test for. Og det er det som den testen er brukt til. It is nothing else than a little piece of paper Det er bare en liten bete papir. with a little needle that you stick the tip of the finger with. En liten nål som du stikker deg selv i fingeren med. Like every patient with diabetes does several times a day. Sånn som diabetespasienter gjør mange ganger per dag. And the drop of blood that comes out there, you drop on the paper, I bloddroppene dropper du på papiret. let it dry, La det tørke, put it in the envelope, putt i konvolutten, and off it goes with regular mail. send av gårde med ordinær post. That's very easy, and everybody can do that. Det er lettvint, og hvem som helst kan gjøre det. And based on the measurement result on the blood levels, I can then do recommendation. Og basert på måleresultatene i testen, så kan han gi anbefaling. I can do recommendation if someone needs arginine at all. Man kan gi anbefaling om noen trenger arginin i det hele tatt. And I can advise to the right dose. Og han kan også gi råd om rett dosering. Because I know a lot of people who are taking arginine supplements and who came to me, called me or whatever and said, I am not satisfied, I do not feel better. Han kjenner masse folk som bruker arginintilskudd, så ringer han, sier at jeg føler meg ikke noe bedre. In 90% of the cases, it was because the dose was too low. I 90% av tilfellene så var det på grunn av at doseringen av arginin var for lav. Because someone who has a very high ADMA level needs a lot of arginine.
For noen med et veldig høyt ADMA-nivå trenger en masse arginin. And someone who has a low ADMA level needs less arginine. Og noen med et lavt ADMA-nivå trenger mindre arginin. I will show you how this looks like when the lab report comes. Dette kan vise hvordan det ser ut når den laboratorietesten kommer tilbake. This is the normal ranges. The ADMA normally should be between 0.2 and 0.7 micromoles per liter. Det normalverdiene. Det burde være mellom 0,2 og 0,7 på ADMA. The arginine should be between 60 and 120. Argininnivået burde være mellom 60 og 120. And the ratio between arginine and ADMA tells me about the balance between the two. This should be between 100 and 160. Balansen mellom arginin og ADMA bør være i et nivå mellom 100 og 160. So this is how the lab report looks like. Sånn ser den laboratorierapporten ut. We report the level of ADMA, the level of arginine, and the ratio of the two. Vi rapporterer ADMA-nivået, argininnivået og forholdet mellom arginin og ADMA. And then you will receive this graphical representation in order to know whether this level is in the green, in the good range, or in the red, in the risk range. Så vil du motta den grafiske framstillingen om det nivået innenfor grønt område og helsemessig bra, eller om at det på rødt og det øker risiko. So look at these results. Det var de resultatene. And I know you have forgotten what the normal ranges should be. Han vet at dere har glemt hva normalverdiene skulle være. They are down here, so you can compare. Han har lagt det ned der, så det kan sammenlignes. This person has an ADMA of 0.45, Men han har 0,45 i ADMA, which is in the normal range. så er det ungefær normal. The arginine is 93.8, Arginin er på 93,8, which is in the normal range. og også innenfor normalverdiene. And the ratio is above 200, Og forholdet er over 200, which is in the ideal range. så er det helt i forhold til det ideale. That is why the symptoms are all in the green area. Derfor er det at vi kan alle sammen i Showing this person that this is a good lab result. Viser det at den personen som har sendt inn den testen at det er et godt labresultat. I can tell you I wish I had more of these good lab results. Men jeg sier at han ønsker det at han hadde mange mer ut av de gode laboratorieresultatene. Most reports that I have to write look like this. De fleste rapportene som han skriver ser ut sånn som denne. This patient obviously has a high ADMA, Pasienten har en høy ADMA, a low arginine, lav arginin, and the ratio is also very low. og forholdstallet mellom arginin og ADMA er også veldig lav. It's all in the orange to red risk zone. Alle sammen er i den oransje til den røde risikosonen. And down here you see all three levels are in the area that indicates elevated risk in the studies. Og alle målevariablene er innenfor økt risiko. So guess what I would recommend to that patient. Dere kan jo gjette hva han kommer til å anbefale til den pasienten. I would recommend that person to take arginine supplements. Han vil anbefale den pasienten å ta et arginintilskudd. And the next report shows you what then happens. Neste rapporten vil vise hva som da kan skje. You have a question? How much arginine? Sorry? How much do this person take? This person did not take any arginine. It wasn't very high. Han ikke kjenner neste. So this is the same person after taking the arginine supplement. Det er samme person etter å ha tatt et arginintilskudd. The ADMA is still high. ADMA er fortsatt høy, Now the arginine is high. men arginin er nå blitt høy. And from these two, the ratio calculates as a high value too. Og basert på de to variablene så er forholdstallet også blitt høy. So many people believe that I'm saying they should take arginine to lower the ADMA. That's not true. Så mange tror at han anbefaler et arginin for å så senke ADMA-nivået. Det er ikke sant.
I'm saying those people who have high ADMA should take arginine to fight the bad effects of ADMA. Han sier det at folk med de målverdiene skal bruke arginin for å bekjempe effekten av ADMA. And if that is successful, it is indicated by the ratio of arginine over ADMA. Og blir det en suksess, går det bra, så vil det reflekteres I forhåndstallet mellom ADMA og arginin. You see here that ADMA is still in the elevated risk range. Du ser det at ennå så ADMA I forhøyet risikofaktor. But because of the arginine supplementation, the arginine and the ratio are both in the ideal range. Men på grunn av bruken av arginintilskudd, så arginin og forhåndstallet arginin-ADMA innenfor den ideelle tallet. Showing that this person is doing something to fight the risk effects of the ADMA. Og det viser at den pasienten gjør noe for å bekjempe risikofaktorer som følger av en forhøyet ADMA. I have one more case report with me. En rapport her. This one. Denne. This is a patient whose ADMA is 1.09. It's high. Han har en ADMA på 1,09. But the arginine is above 600. Arginin her over 600. Our laboratory cannot measure levels higher than 600. Det det høyeste måleverdien som laboratoriet kan måle. And the resulting arginine-ADMA ratio is sky high too. Og resultatet at forholdstallet mellom arginin og ADMA himmelhøyt. So I was asking this patient, what are you doing? Spurte pasienten, hva verdens navn det du gjør? And it turned out that was someone who took 6 or 8 spoons of arginine powder, arginine citrulline powder, every day. Det viser seg at denne pasienten tok 6 til 8 skjeer med arginin citrullintilskudd for dag. And he complained about side effects. Og han plaget på side på bivirkning. The side effect that he had, and that most people, that is most often, is diarrhea. Han plaget og klaget på diaré, og det det som de fleste får med forhøyet dosering. So I told him to cut the dose by half. Han sier at sett dosen ned med 50%, ta halvparten så mye. And the first thing he reported was he had no diarrhea anymore. Første rapporten som kom tilbake var det at diarréen var over. And then we repeated the test. Vi gjentok de testen. And we found that the arginine level was like this. This is not his report, I don't have it with me. But it came down, and it came down to a level that was very reasonable because arginine and the ratio were both still in the ideal range, but at a reasonable level and not that sky high. Når han kuttet forbruket med 50%, så kom han ned, bivirkningene ble borte, og verdiene kom ned på fornuftige verdier. Så visste det at arginin var bra, og forholdstallet mellom ADMA og arginin var bra. Selv om ADMA ennå var litt høy. Now, before you all fall asleep, because I'm speaking too long, I want to tell you one last thing. For dere sovna helt av. Rett dere opp, så jeg slutter med. Så skal jeg fortelle dere en siste ting. I'm often asked that if I say arginine should be taken by people with high ADMA, Uansett hvor ofte han sier at arginin skulle bli tatt av folk med høy ADMA, then this means not everybody needs it. så sier ikke det at alle trenger det. In order to answer that question, we have done a little study here in Scandinavia. For å si noe om det, så har de gjort en liten studie her i Skandinavia. We have analyzed the lab results from the first 93 people who did this ADMA test here in Norway and in Sweden. De har analysert de 93 første labresultatene på folk som har tatt den testen i Norge og Sverige. Among that group were people who had never taken arginine supplements. Det var folk som aldri hadde tatt et arginintilskudd. There were people who were taking just one spoon of arginine powder per day. Det var noen som tok bare en skje for dag. And there were others who were taking 2, 3 or 4 or more scoops per day. Det var noen personer som tok 2 eller flere doser for dag. So we got the ADMA, the arginine and the ratio from all of them.
Så de fikk admaren, arginin og forhåndstallet mellom admaren og arginin fra alle tall. And my first question was, how many people in this country do have a high adma? Første spørsmål var, hvor mange mennesker kunne sannsynligvis hadde en for høy admar her i landet? The rose-colored area is the normal range for adma, 0.2 to 0.7. Den rosa normalverdien på admar. So what you see here from these 93 measurements Så det du ser her fra de 93 målingene, is that there is a high number of people with high adma. det en masse folk med for høy admar. When we do the statistics on these measurements, Og når man lager statistikkene på de målingene, we find that the combination of the red and the yellow pieces of this cake is 2 out of 3 people who did the test had high adma. testene viser at 2/3 av skandinavene som tok den testen, hadde en for høy admar. So many cardiovascular risk factors. Så mange kardiovaskulære risikofaktorer. I told you, high blood pressure, high cholesterol, diabetes, and all the other risk factors, they all increase adma. Alle disse risikofaktorene med diabetes, høyt blodtrykk, alle øker admanivået. And the adma increases even before people know they have this disease. Og admanivået øker til og med før folk er klar over at de har den sykdommen. So it's no wonder that so many people have high adma. Så det er ikke noe å lure på, det er ikke noe forundringsverdig at så mange har en for høy admar. When we now look at the arginine levels, Se på argininnivået. the red piece of the cake shows the people with low arginine. Det røde viser folk med lav arginin. You can see that 3 out of 5 people who did this test had low arginine. Når du ser at 3 av 5 som tok de testene hadde lavt argininnivå. So even without knowing their adma, they all would need arginine supplements. Så det viser at mange, selv om de ikke visste admaren, ville trenge et arginintilskudd. And even those here, if they have high adma, will also need arginine supplements. Også de innenfor de andre måleverdiene. Om de hadde et høyt admar, så vil de også trenge et arginintilskudd. We see this when we look at the ratio. This is the arginine over adma ratio. Vi ser dette når vi ser på dette med arginin og admar, forholdet mellom arginin og admar. Again, the red piece of the cake shows you 2 out of 3 have a too low ratio. Det viser på nytt igjen at 2 av 3 i skandinavere hadde et for lavt forholdstall mellom arginin og admar. And only these few, which is less than 10%, have optimal levels. Mindre enn 10% basert på de målingene hadde optimale referanseverdier.